Det er dagen 169, Espen Børs Aune. Triceps.
nummer 169, Espen Stupelær Aune. Thank you.
deg nevne. Jeg har hørt en utsak med deg tidligere, og det er... Det bare var homofile og idioter som stilte i kroppsbygd. Okay, you can dance this now, guys. Pops off the hopping on.